jeg synes det var veldig gøy, og stort oppmøte og god stemning. Nå står jeg utenfor det akademiske kvarteret, der studentersamfunnet skal arrangere Paint and Sip. Men hva er det egentlig, og hva går det ut på? Jeg tenker vi går inn og tar en titt der. Arrangementet går ut på at folk skal få lov å være litt kreative, og komme og ha en sosial og hyggelig kveld. Og så få male litt og kose seg. Hva er det dere gjør for å tiltrekke studenter? Vi har promotert det på Facebook og lager kjekke arrangementer å prøve med, sånn at folk har lyst til å komme på dem. Vi har hatt noen hvor det har vært mange som har møtt opp, noen med ganske få, og noen med sånn halvveis. Hva synes du om dette arrangementet? Du, jeg synes det var veldig gøy, og stort oppmøte og god stemning. Synes du det er en bra måte å sosialisere med andre studenter på? Absolutt, det er en aktivitet som ikke nødvendigvis trenger at man snakker, men man kan sitte og male, og så blir det naturlig prat rundt det man tegner på maler. Så absolutt. Kommer du til å komme på sånne arrangementer igjen? Absolutt, det tror jeg. Har du lyst til å rate min tegning, eller hva skal jeg kalle den? Ja, det er den, ja. Ja, da vil jeg gi deg en 4+. Kommer Paint and Sip til å være flere ganger? Det kommer litt an på. Nå ser det ut som det er veldig mange folk som ville komme på dette, så det er jo absolutt noe vi kan prøve på igjen. For å oppsummere så synes jeg dette her var et skikkelig vellykket arrangement. Jeg anbefaler alle om å ta turen på dette her, så tommel opp for det.